Er det ikke flott? Glade folk. Folk som har noe å fortelle. Noe spennende å formidle. Folk som formidler og brenner for det de liker. Ting blir gjort bedre med entusiasme. Løsninger blir kreative. Produkter utstrålende og folk glade. Noen har nemlig denne egenskapen. Denne egenskapen som er drivkraften i samfunnet. Inspirasjonskraften. Ivrigheten. Men hvem er egentlig disse folka? Hva vil de egentlig? Er de bare her for å vise seg fram? Vise at de er bedre enn alle andre? Disse vellykka menneskene som har det så godt med seg selv. Idioter. Egoister. Det er det de er. Det verste er smiler. De overivrige, håndmodige smilene som selv kan irritere en fugl.